Bare en hund. Han Hall var bare en hund, men en frammefra stor og klok hund. Han kom til bygda i følge med en engelskmann som leide seg hus på gården Kvåle i Nystova der. Denne engelskmannen var en underlig kar, syntes de der i bygda. Han for dagstøtt og kleiv i villaste berget deromkring. Han som fortel dette, var gutt den gangen, og fylte mykje med engelskmannen på disse utfærene, men han fikk ikke lov til å være med borti Styggfjellet. Da løyt han være att med hunden en hver stad, og de leika seg med hverandre og vart svært gode venner. Det høgste og villeste fjellet der var Jobergnuten. På den ene sida av den var det et stort, rundt hull inni, som de kalla Drakehiet. Dette hadde engelskmannen lenge gjennom og sikta på, og en dag la han i veien etter et trangt skår som gikk tvert kring Nuten, bortimot Drakehiet. Men en stad han skulle framom en liten bergnatt, ramla han løs og stupte, med hodet føre og armene hvitt utslegne, lukt i brådypet. Med gutten og hunden satt og så på. Han halv hadde sett det heile tida og meinstivt, så augo i honnom glimte som berglør, og bar seg ille gjorde han. Rett som det var, men nå var han reint som ifra seg. Gjøyende og ylende flaug han ned på stupet, att og fram, opp om fossen og så ned att. Jeg tok spranget hjem etter hjelp, men det var nok ikke tenkjande på berging der. Det hadde før i manns minne fare både folk og fe ned i det djupe. Men ikke beinet hadde kommet fram att i dagsens ljos. Utpå kveldssida gikk eg dit opp att. Då hadde hunden dreget seg fram på flåget, så langt han koma kunne, og låg og stirre ende ned fyre seg i det gapande sluket. Det var ikkje råd å få han om del ifrå med alt eg lokka. Jeg hadde med meg litt av mat, men han ville ikke smake beten. Han var værende der med den djupe gravi att husbonden i samfeltet tre døger, og kveldene utived kunne vi hem til Kvåle høyere enn omen mellom fjellene, av de uhuglege yr lian stundom sett i. Men tre dagen... Da jeg frampå eftersida kom og kalla på ham, Knaup han seg endelig frametter til meg, med slike merker av den hornløse sorgi, at jeg, hugsjuk som jeg sjøl var, slo armene om ham og gret som jeg skulle være dengd. Fra den stunden de holdt han seg til meg med en troskap. Som var reint vedkjømelig. Det var som han visste at nå hadde han ikke noen annen enn meg som brydde seg om ham. Han fulgte med hjem. Da vi kom inn i stova, bare som om han livna opp, han fløy mot nystuedøra, gøyde og gnistra, og ga seg ikke før han slapp inn. Han snusa og leita rommet rundt flere ganger. Dermed var det liksom han seig i hop att, og så gikk han sin vei. Men så gjev då stakkars dyr noe å leve av, sa jeg. Så lag til graut og mjølk åt honnom i koppen hans passup, du, svarer han far. Men eh, jeg er redd han ikke vil ha det. Ja, så får han ete den maten han sjøl har, da, mente gamlen. Vi har ikke råd til å gjøre større cruise med ham, men er han sulten, gjeng det nok ned.